Da dette innlegget først fra Mikael Rummenigge slås inn, og Hans Dorfner var den som headet målet. Vi nå 1-0 til Bayern München over Werder Bremen. Rune Bratseth får for øvrig glimrende kritikk for denne kampen og ble kåret til banens beste, men han kan ikke hindre at nettopp Dorfner her frispiller Mikael Rummenigge, og 2-0 til Bayern München. 62 000 tilskuere på Olympiastadion fikk til slutt se at Werder Bremen reduserer, og det skjedde rett før slutt. Det er Norbert Maier som her elegant lobber over Jean-Marie Pfaff. 2-1 til Bayern München, men Werder Bremen fortsatt på tabelltoppen. Så Anders Giske, som vi ser her, i full vigør igjen. Han var med på å sette en stopper for Kai-Erik Herlovsens klubb Borussia München Gladbach, planer om å overta tabelledelsen. Men det var en annen nordmann som slo an tonen. Mot slutten av første omgang så får Jørn Andersen her en flott pasning fra Ralf Dosend. Og han gjør ingen feil. Nürnberg tar ledelsen 1-0. Jørn Andersen er nå tilgitt for at han var så uheldig i de første Bundesliga-kampene. Ralf Dosend gir Jørn Andersen en flott pasning, og Jørn gjør ingen feil. Og 1-0 til Nürnberg, det skjedde etter 38 minutter for 32 000 tilskuere. Men det skulle bli flere mål. Her er det Roland Grahammer som kommer, og 2-0 til Nürnberg over Borussia Mönchengladbach. Mönchengladbach hadde Ove Rahn på plass igjen etter sin skade, men han fikk lite til. Han kan i hvert fall ikke hindre her Roland Grahammer å gjøre 2-0. Og så ble det i stedet Nürnberg som skåret nok en gang. Det er Dieter Eckstein som kommer seg fri, og 3-0, og med dette målet så avanserte Nürnberg til femteplass på tabellen. Vi ser skåringen en gang til. Det er Bernd Eckstein som gir 3-0 til Nürnberg over Borussia Mönchengladbach.